faccio quello che dici. E allora andiamo a scoprire il fiato. Sam. Yeah. Det er ikke noe rart at Bjørn ler av meg, for han har sett dette før. Hei, Dag. Godt å se deg. Guds kraft er ikke bare en teori. Jeg har preka om det i så mange år uten å skjønne hva det har vært. Kan du gripe deg på? Å, guri land og mye røre, jeg har sagt. Å, kjære Jesus. Guds kraft er så håndgripelig og så sterk og så mektig at det kan felle hvem som helst. Og det bryter igjennom stolthet og alt mulig rart og bare feier alt av banen og så bare peker på Jesus. Og det er jo bare Jesus det handler om. Det er ikke noe annet å snakke om enn Jesus. Vi trenger ikke å snakke om noe annet enn Jesus. Det er bare Jesus og Jesus og Jesus. Og det er sånn, og Fader, Sønn og Hellig Ånd og hele nydelige himmelske verket. Og vi har snakket om det hele, ja, helt siden i går. Har vi snakket om dette her med at budskapet som står over helgen, hvor Jesus han sier tro meg. Han sier ikke tro på meg, men han sier tro meg. Og det er hamret inn, og hvis du ikke har fått det med deg, så forhåpentligvis, hvis jeg har gjort noe riktig med det der kameragreien, det er aldri godt å vite hva jeg har gjort. Men hvis det funker, så ligger det på YouTube en eller annen gang senere. Ja. Ja. Kjære Jesus, det er hjelp meg til å ta meg sammen litt da. Skjønner jeg at jeg var en gang en fornuftig og sindig og god predikant. Og det er lenge siden det. Ikke sant, Almar? Mulig det, ja. Jeg prøvde i hvert fall da. Ja. Det var helt den Hellige Ånd fikk tak i meg. Kjære Gud. Oi. Jeg visste ikke hva jeg snakket om før jeg plutselig fikk meg en karamell, så jeg sang etter. Ja, men det skal vi ikke si nå. Det skal vi ikke snakke om nå. Kjære Jesus, må du skjerpe meg. Ja. Det er det som er så herlig, er det at, altså sånn som vi har det her, de er faktisk blitt det normale. Det er det normale kristenliv, er når mennesker møter Gud. Og ikke, de møter ikke kultur, de møter ikke bare fine lyspærer og duker og alt dette her greiene som de har. Altså, de møter ikke en hel haug med stæsj og underholdning, men de møter Gud. Og vi har ettermøte, førmøte og ettermøte, og foran og bak og før, og ja, i det hele tatt, det er aldri slutt på møtene. De tar aldri slutt. Nei. Og det skal de aldri gjøre heller. Vi skal bare fortsette helt inn i evigheten. Skal vi fortsette å ha det herlige møtet hele veien. I evigheters, evigheters, evighet. Og det er bare, altså for et liv. For et liv, altså. Det er helt vilt. Nei, nå må jeg spore inn her da. Kjære Jesus, hjelp meg. Ja, altså for deg som ikke har sett dette før, så jeg kan snakke, altså. Bare jeg får kommet meg. Det pleier å roe seg ned, sånn som noglerne. Sånn som noglerne. Altså, jeg hadde tenkt at vi skulle ha litt forbønn, sånn for meg og kanskje for Id også da, før vi var ferdige her. Fordi at vi skal til Uganda på tirsdag, og det har vi aldri gjort før. Så det kan vi helt sikkert. Så vi hadde tenkt det, men så tenkte jeg, nei, det går jo ikke, for da blir jo jeg liggende under hele møtet, og hvem skal preke da, liksom? Det går jo ikke. Så ergo, så tenkte jeg, så ble vi jo, vi hadde jo litt forbønn her først, vi da, for deg som gikk glipp av det. Så vi hang litt sammen her med den Hellige Ånd, og det var ganske herlig. Og jeg gikk jo i kne, men så tenkte jeg, nei, dette går jo ikke, så jeg tenkte, jeg får sende det videre. Og der ligger resultatet, en av dem.
Jesus er bare så vanvittig deilig. Altså, han er nydelig, han er herlig, han er hellig, han er god, han er rein, han er alt, absolutt alt. Altså, det finnes ikke norske ord til å forklare hvem han er. Kjære Gud. Jeg tror jeg har en lapp her et eller annet sted. Nei, ikke det. Du får være litt tålmodig med meg. Altså, jeg beklager altså med det. Nei, jeg gjør jo ikke det heller. Egentlig, jeg gjør jo ikke det. Jeg hadde en lapp her. Det var utrolig bra det jeg hadde skrivet på den, skjønner du? Det er sånn, jeg har sånne der prekenotater. Det er alltid fra dopapir til... Ja, men i dag er det ikke det da jeg har sånn. Skal vi se om vi klarer å komme oss igjennom den. Ja. Vi skal ta apostlenes gjerninger. Vi er gift med en halv danske. Og der heter det... Apostlenes gerninger. Jeg drømmer å flytte til Danmark bare for det, altså. Det var fantastisk, altså. Alle apostlenes gerninger er samlet på ett sted. Takk, Jesus. Kjære Gud. Takk, Jesus. Ja, briller, ja. Det er derfor de ligger her. Sånn, jeg måtte låne briller, skjønner du. Jeg ser ikke noe når jeg ser opp, når jeg ser her nede. Så det holder det. Kapittel 1, apostlenes gjerninger. Yes. Takk, Jesus. Jeg skjønner. Ja, fra vers 1 da. Det er så mye bra her, vet du. Jeg kan bare lese. Bare lest fra kapittel 1 og hele veien ut, helt til åpenbaringsboken, så hadde du blitt så velsignet, for Guds ord er nok. Men her står det da. Den første boken skrev jeg, Teofilus, om alt det som Jesus begynte med, både å gjøre og lære, inntil den dagen da han ble tatt opp til himmelen, etter at han ved den hellige ånd hadde gitt sine befalinger til de apostlene han hadde utvalgt. For dem fremstilte han seg levende med mange beviser, etter at han hadde lidd i 40 dager viste han seg for det, og talte om det som hører Guds rike til. Skal vi ro? Jeg må jo følge med hva jeg gjør. De henger jo sammen, disse tiden her. Da han var sammen med dem, bød han dem at de ikke skulle forlate Jerusalem, men vente på det som Faderen hadde lovt. Det som dere, sa han, har hørt om av meg. For Johannes døpte med vann, men dere skal bli døpt med den hellige ånd ikke mange dager heretter. Og de som nå var kommet sammen spurte han og sa, Herre, er det på den tiden du vil gjenreise rike for Israel? Kan du skjønne snakke om noe annet når vi snakker om den hellige ånd? Det er jo bare tull. Han sa til dem, det er ikke deres sak å vite tider eller timer som Faderen har fastsatt av sin egen makt. Men, dette kan dere utenatt, men dere skal få kraft. I den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vittner, både i Jerusalem og i hele Judea og Samaria, og like til jordens ende. Og da han hadde sagt dette, ble han løftet opp mens de så på, og en sky tok han bort fra øynene deres. Jeg stopper der. Ikke lukke igjen bibelen din. Vi skal lese mer. Det er veldig spesielt egentlig bare å observere sånn kjapt når du leser det her, så er det... I det Jesus snakker om, noe av det viktigste og det siste viktige som han hadde tenkt han skulle fortelle, instrukser til folka sine, så begynner de å chatte om alt mulig annet. Og så er de så opptatt av, ja, men her skal du nå gjenopprette rike, og de styrer årene med det, og de begynner å lure på tider, og lure på liksom hva som skal skje, da. De er opptatt av det. Men Jesus, han bryr seg ikke noe om det. Vi har jo time opp og time ned, og jeg vet ikke, vi har profetiske seminarer, og vi har alt mulig rart om alt dette greiene der. Men Jesus, han hopper glatt over det, han sier, men dere skal få kraft. Amen. Etter nødvendig. Ja. Dere skal få kraft. I det den hellige ånd kommer over dere. Og vi har hatt dette her, vi har snakket om dette nå både i går og på formiddagen. Dette er Jesus, han sier, tro meg. Og hvem er Jesus? Jesus er skriften. Jesus er ordet. Og det betyr tro ordet. Tro at det er sånn som det står. Sant? Og der står det jo da faktisk. Hvis vi skal tro på det da. Så står det. Dere skal få kraft.
Jeg lurer på om kanskje jeg skal få litt kraft I dag. Nei, dere skal få kraft. I det den hellige ånd kommer over dere. Til å være vittner. Vi skal få kraft, altså det et løfte som Jesus sier. Amen. Det liksom ikke hvem som helst heller da. Det jo Jesus personlig som sier dette her til sine disipler. Og han sier det til sine 11 disipler. For du vet den 12. Han forsvant jo. Vi snakker ikke mer om det. Han fortalte da om dette løftet til disse 11. Han brukte tid sammen med dem. Og så skjer det videre. Jeg må prøve å samle hodet mitt. Jeg prøver. Klarer jeg meg greit? Sånn cirka. Ja, du greier å følge med. Det klarer nesten ikke jeg. Skal vi se? Og så skal vi da til litt øyeblikk, jeg må bare sjekke. Ja. Fortsatt I kapittel 1. Og så står det ifra vers 13, så står det. Og da de kom inn I byen, gikk de opp til den øvre salen, hvor de pleide å holde til. Det var Peter og Johannes, Jakob og Andreas, Philip og Thomas, Bartolomeus og Matteus, Jakob, sønn av Alfeus, Simon Zeloten og Judas, sønn av Jakob. Alle disse holdt sammen og var utholdende I bønnen, sammen med noen kvinner. Og Maria, Jesu mor, og hans brødre. Og her ser vi altså det at Jesus, han snakket om disse tingene først til de 11. Og når vi begynner å kikke på det, så viser det seg ifølge Bibelen da, at de som samlet seg, det var jo ikke 11 stykker. Spesielt designet utvalgte bare dere. Dere eliten. Dere skal få det. Nei da. Det viser seg jo det at det cirka 120 stykker som samlet på dette stedet. Var de alle liksom med stort kall og utvelgelse og liksom, åh, du skal være profet og du skal være det. Og det. Nei, tror du ikke det? Tror jeg absolutt ikke. For der fant vi da også antageligvis Vi vet I hvert fall to stykker som var der. Det var Matthias og Justus. Det vet vi. Og jeg har en mistanke om at muligens Josef fra Arimathea var der. Jeg tror faktisk Zacchaeus var der også. Tror jeg. Og så vet vi at Maria Magdalena var der. Og mammaen til Jesus var jo der, Maria. Og brødrene hans var der. Alle disse menneskene var samlet. Fordi Jesus hadde sagt det. Og så står det, vi skal lese I kapittel 2. Vi må jo lese skriften, selv om du kan dette utenatt. Men det, vi leser og leser, det så mye ord og ord og ord og ord. Vi har hørt dette tusenvis av ganger, mange av oss. Vi tenker jo ikke over hva det står. For det, vi må la ordet smelte sammen med troen I hjertet. Så det blir til liv. Kapittel 2. Og da pinsefestens dag var kommet, var de alle sammen, samlet på samme sted. Da kom det med ett en lyd ifra himmelen, som når et veldig stormvær farer fram, og fylte hele huset der de satt. Huset først, altså. Ikke folka. Huset. Nærværet. Og det viste seg for dem, tunger like som av ild, som delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Det var ilden. Og så... og så... Da ble de alle, fylt med den hellige ånd. Og de begynte å tale I andre tunger, alt ettersom ånden ga dem å tale. Vi må se hva det står. Først det her mektige gudsnærværet som du kan lese om I Gamle Testamentet. Men det står at fylden av hans herlighet fylte tempelet så massivt at ingen kunne stå og gjøre tjeneste, ikke engang prestene. De klarte ikke å stå på beina og gjøre det de skulle en gang. Dette vi opplever jo helt normalt. Vi har jo bare nesten litt for lite. Vi burde jo ligge strødd hele gjengen. Herrens herlighet fylte tempelet. Det kan vi lese om flere steder I Gamle Testamentet, så dette ikke noe nytt. Det ikke noe nytt som vi fant på liksom I pinsebevegelsen eller et eller annet sånt, at Guds fylde kom og fylte hele
huset der de satt. Og så viste det seg tunger, som igjen satte seg på hver enkelt. Og så ble de alle fylt. Men hele, det det står, ikke det? Det det. Ja. Kanskje vi har gjort litt baklengs her? Ja, jeg skal ikke gå inn på akkurat den her, men jeg har lyst til å kikke litt på disse her folka. Bare se om det noe annet jeg skulle ha. Ja. Disse 11 fikk jo da fortrolig informasjon av Jesus om denne hellige ånden og så videre sånn. Men de greide jo ikke å holde tett. De måtte jo fortelle. Vet dere hva Jesus har sagt, eller? Jesus har sagt det, at hvis vi går dit, hvis vi går der sånn, så har han sagt at hvis vi venter på han der, så skal det skje noe helt vanvittig. Blir dere med, eller? Bli med, da. Det skal skje noe der. Han har sagt at alle skal bli fylt med en hellig ånd, og vi må jo dra dit. Vi må jo dra på det stevnet. Det er jo bare herlig. Der er jo Gud. Han har jo sagt han skal komme. Han har sagt han skal gå i forveien. Han har sagt det. Oi, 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 dit må vi jo dra. Jeg tror de sladret at det mer enn 120 stykker. Det var bare 120 som hadde vett å gå. For de skjønte at Jesus hadde tatt. Men så har du da disse her andre da. Eller disse her folka som kommer da. Det hender noen ganger når jeg leser Bibelen at jeg snurrer film. Det betyr at jeg ser liksom for meg da. Fordi at jeg ikke så flink til å huske hvor ting står og sånn. Jeg er veldig glad i å lese, men helt ifra jeg var liten, så var det sånn at når jeg leste, så jo jeg bilder, selvfølgelig. Altså, jeg så liksom, ja, den hunden som løp bortover, da så jeg en hund, ikke sant, at du skjønner tegningen, jeg trenger ikke å utbrodere det, det blir jo helt dumt. Men, så når jeg begynte å lese Bibelen, så begynte jeg å se bilder, vet du, ikke sånn der sånne syner og sånn helligåndsgreier, det var bare jeg begynte å se det for meg. Så liksom, når jeg så at Jesus gikk bortover gata, liksom jeg leste det, Jesus gikk bortover gata med disiplene, liksom, jeg så jo for meg Jesus og gutta, jeg vet du, bare på tur. Jeg så jo for meg hele greia, ja. Det var fantastisk. Og jeg hørte folka rundt, ikke sant, hvordan de liksom ropte på han, eller kjefta på han, og alt dette her. Jeg var midt inne i det der dramaet, jeg fullstendig kastet meg inn, levde meg inn i det, og så du for meg. Du vet du, da blir det levende bilder da. Altså, Jesus er best live. Ja. Absolutt. Så vet du, så tenker jeg liksom, tenk, altså, jeg vet ikke om jeg klarer å få det til, om jeg klarer å få deg inn i hodet mitt. Vær forsiktig, for der er det mye rart. Men, jeg tenker det. Tenk deg det. Hvis du plutselig da, vi står på trappa til den øvre salen den dagen. Og så kommer de. Og de er på vei opp til øvre salen. Vi skal samles i bønn. De har kanskje vært så vidt ute og gjort et par æren og fortet seg tilbake, for Jesus har sagt. Og så kommer da, for eksempel så kommer kanskje Josef fra Arimathea. Husker du hvem det var? Det var han som var av høy presteslekt, som gikk til Pilatus og ba om å få lov å få kroppen til Jesus. Han offret alt. Hele sin trygghet og sikkerhet for i det hele tatt å kunne våge å få Jesus ned ifra korset. Det var han som var med og fikk tornekrona ut av hodet på Jesus og gjorde han klar til begravelsen. Han var en disippel av Jesus. Jeg kan tenke meg at han kom kanskje med prestekappa fortsatt på, kanskje med duskene og med alt mulig, en av de religiøse som anses som en av det, og så kanskje man stopper opp og bare: Skal du hit? Er ikke du litt religiøs? Skal du på møte med de gærningene der? Ja? Ja? Ja, du skjønner at jeg har hørt at Jesus han har stått opp igjen, og jeg vet at det er sant, og jeg har hørt at det skal skje noe helt spesielt, så jeg må på møte. Ja, men du er vel ikke bra nok, du. Du er jo liksom ikke sånn, du er ikke sånn ordentlig frelst, du, sånn som oss. Du har jo til og med liksom dusker og greier. Liksom, skal du ikke liksom legge av deg det og prøve å være litt sånn som oss da? Ja. Nei! Jesus har invitert meg. Jesus har sagt at jeg er bra nok. Jesus har invitert meg, så jeg går.
Og så forter han seg opp og sammen med de andre der på øvre salen. Og så kommer Johannes. Sjølveste. Johannes, disiplen, han som Jesus elsket. Johannes som hadde ligget med hodet inn til brystet til Jesus og hørt hjerteslaget. Johannes som hadde fått høre så mye. Han hadde vært opp på høyden. Han hadde vært på forklaringens berg. Han hadde vært den innerste kretsen til Jesus. Han hadde vært der ved korset. Han hadde fått i oppdrag av Jesus å ta vare på mammaen hans og så videre. Han trengte da vel ikke dette? Trengte han kraften fra den hellige ånd? Han hadde jo så tett fellesskap med Jesus. Var ikke nødvendig det vel? Må være bra nok det at han har ligget med hodet inn til brystkassa på Jesus. Må være bra nok det, han har jo fått et kall. Jesus har jo snakket med han, han har jo gått med Jesus så lenge, han har utrustet, han har jo virkelig sett de store høydene, han trenger vel ikke den hellige ånd. Han har jo sett alt. Og kanskje Johannes står der og sier at nei, men det er ikke nok. Det er ikke nok, for Jesus har invitert meg. Jesus har sagt at jeg skal få kraft i den hellige ånd kommer over meg. Jesus har sagt at vi skal møtes og vi skal vente. Så jeg må dit. Jeg må dit sammen med de andre. Så forter han seg opp sammen med de andre, sant? Og så kommer Maria, mammaen til Jesus. Ja, men Maria, du trenger da vel ikke. Trenger du den kraften? Du, mammaen til Jesus, du har jo bært han. Du har jo hatt han under hjertet ditt. Du har jo levd med han, du har jo alltid vært. Du trenger da vel ikke en hellig ånd. Du er vel hellig nok. Du trenger jo ikke sånn kraft, du. Du har jo alt. Jeg vil ikke det vært et godt argument? Og kanskje Maria står der og sier, ja, men du forstår ikke. Jesus har sagt at jeg må komme. Jesus har sagt at jeg trenger dette her. Og så kommer Peter. Tøffe Peter. Fiske Peter. Han som banna på at han ikke kjente Jesus. Peter, garva fisker. Skikkelig loslitt og ikke helt på stell. Nei, han hadde jo blitt gjenopprettet av Jesus, han hadde jo det da, altså han hadde jo fått et møte med Jesus, men det som var, han hadde jo fått et mektig møte med Jesus. Han hadde jo fått kall. Han hadde jo fått kallet til å fø mine lam og alt dette her. Han trengte da vel ikke. Han var jo så høyt på strå at han virkelig var innerkretsen på Jesus. Han trengte vel ikke noe kraft ifra det høye. Peter, trenger du dette? Ja. Jeg må ha det, fordi Jesus har sagt at dette må jeg ha. Og så kommer Zacchaeus løpende. Bitteliten kar. Vet du, han kommer nesten ikke opp trappetrinnet, vet du, for han er så kortbent. Da kommer han, vet du. Ja, men Zacchaeus, hva gjør du her da? Du er med toller. Er du for slags rufsekar da? Skal du hit? Dette her er jo bare for disse her ekstra utvalgte, flotte folka. Du har vel ikke noe der å gjøre?
Du trenger vel ikke dette her? Du kan gå tilbake og så være toller og holde på med det du gjør. Altså, det er ikke noe. Ja. Men Sakkeus sier, ja, men... Nei. Jesus sa at jeg var velkommen. Jesus har sagt at jeg skal få kraft. Og jeg må ha denne kraften. Du skjønner tegningen min nå. Du skjønner hvor jeg vil hen. Vi har alle våre unnskyldninger til ikke å gå til kilden. Til ikke å gå og høre det Jesus har sagt. Vi har alle våre unnskyldninger. Jeg er ikke bra nok. Jeg har jo nok. Jeg har jo alltid, jeg er jo så flink til å be. Jeg er så flink til å lovsynge. Jeg har jo så sterke møter med Jesus. Jeg trenger da vel ikke det? Trenger jeg å komme dit? Trenger jeg å være utholdende i bønn? Trenger jeg å vente på noe som helst ifra Gud? Jeg står ved første køen, gjør jeg ikke det? Jeg møter så mange mennesker som tenker som så at ja, men jeg trenger da ikke det, Solfred. Eller så kommer plutselig, vet du, så kommer ja, men skjønn, jeg ble jo fylt av Den hellige ånd en gang for ca. 30 år siden, og det var så herlig. Og du husker, jeg skal bare fortelle deg, Solfred, at det var så fantastisk jeg var på det møtet, og det var så herlig, og så kom Den hellige ånd over meg, og jeg talte i tunger, og det var så fantastisk. Har du talt i tunger siden? Nei. Jeg må vente til ånden kommer over meg. Og det har han ikke gjort på 30 år. Men Bibelen sier, bli fylt. Bli fylt av ånden. Igjen og igjen og igjen og igjen og igjen. Det er ikke en engangsopplevelse som Jesus inviterer til. Det er å komme inn til kilden og konstant drikke og drikke og drikke og drikke og drikke og drikke. Og mange tenker, ja, men liksom, jeg kan jo ikke det. Jeg er ikke bra nok, jeg er ikke god nok, jeg er ikke ditt. Vi har alle våre ting. Og folk mener kanskje at du burde ikke gå dit til øvre salen. Du burde ikke gå dit, du, fordi du passer ikke inn. Det er ingen som passer inn. Dårlige nyheter, kanskje? Jeg passer ikke inn. Passer ikke inn noen plass, jeg. Og det synes jeg egentlig er litt dårlig. Jesus var ikke så velkommen overalt han heller. Det er noen kanskje jeg lurer på om han er velkommen på møte. I hvert fall noen møter, da. Men her vet jeg jo. Her kjenner vi nærværet. Vi vet at her er han mer enn velkommen. Og jeg ser det jo rundt forbi, så ser jeg jo at han er så velkommen. Men jeg tenker dette her, tenk den dagen, for så lang tid tilbake, der i Jerusalem. Fordi Jesus hadde sagt det. Du kunne gått og sagt til disse folka her, så kunne du sagt til Josef fra Arimathea, eller Maria Magdalena, som var en prostituert opprinnelig, og sånne ting. Skulle du sagt at det har virkelig Gud sagt at du, den eldste løgnen i Bibelen, har Gud virkelig sagt? Har Jesus virkelig sagt at han vil døpe med Helligånden? Dere skal få kraft. Dere skal få kraft. Ikke kanskje, ikke hvis om at det er som at det. Ikke hvis du er hellig nok, fin nok, har bedt nok, har nok av dusker på det her og der, eller med hår eller uten hår, eller akkurat hva du vil. Det handler ikke noe som helst om det. Fordi Jesus han ser at vi trenger det. Vi trenger det. Og noen som sier, Solfi, skal du preke om den hellige ånd igjen? Ja. Det skal jeg. Absolutt. Fordi at Jesus han sier at vi trenger det. Vi trenger det. Vi trenger pinsekraften, og da snakker ikke jeg om pinsebevegelsen, jeg snakker om pinsekraften. Ja. Er det jeg snakker om? Vi trenger denne kraften i livet, til enhver tid.
Og vi må minne hverandre på det igjen og igjen og igjen og igjen, at dette her noe som Jesus vil at vi skal ha. Det Jesus som inviterer. Det ikke menigheten eller en eller annen sånn menighetsleder som har fått noe merkelig for seg. Det Jesus som inviterer. Det Jesus som sier, dere må ha det her. For jeg drar bort. Og skal jeg sende Helligånden. Og Jesus han dro. Og så tok det jo ikke lang tid, så ble løftet oppfylt. Men du skal vite det, at hele veien, mens de satt der og ventet på dette, så var himmelen åpen. Himmelen var åpen. De satt på øvre salen og ba, og tilba og lovsang Gud, og himmelen var åpen. Linja var åpen hele veien. Det var ingen sperrer av noe som er slag. Jeg skal forklare det etterpå, for du så lurer på hva jeg snakker om. Gud hørte bønnene i alle de dagene, men de kom sammen, og de var utholdende i bønn. Og det er sånn som i dag, nei, vi skal ha alt i går. Alt skal være både ADS, eller jeg vet ikke hva det heter for noe, dette greiene. Alt skal være i går. Alt skal være mikromat og quick fix. Alt skal være sånn, tjup, tjup. Vi kan ikke vente på noen ting. Vi starter jo på jula, sånn cirka i september. Og vi starter på påsken, sånn cirka i januar. Vi kan ikke vente på noe. Vi har bursdag hele året, vi har lørdag hele uka. Vi vil ikke vente på noen ting. Frukt. Åndens frukt er tålmodighet, langmodighet og alt det der greiene. Du kan det. De var utholdende, og himmelen var åpen. Hvordan kan jeg si at himmelen var åpen? De av dere som har hørt en del av det jeg preker, må få tak i det her poenget enda en gang. Og de som ikke har hørt det før, du bør i hvert fall få tak i det. For det, for meg så ble det utrolig, utrolig viktig og sterkt. Da Jesus kom for å bli døpt av søskenbarnet sitt, Johannes, i Jordan, så står det ganske klart og tydelig at når Jesus ble døpt i Jordan, så åpnet himmelen seg, og ånden kom ned som en due. Står det etterpå at himmelen lukket seg? Tenk etter. Står det noe sted etter det tidspunktet at himmelen lukket seg? Himmelen var åpen fra det øyeblikket der. Det var et bønnesvar og en oppfyllelse av en profeti fra Gamle Testamentet, hvor de drev og ba. Jeg husker ikke eksakt hva det stod for det, for jeg bare tar litt sånn på hukommelse akkurat nå. Men dette her, hvordan de ba om at Gud, om du vil åpne himmelen sluser og la det øse nedover oss. Her var bønnesvaret. Det som øste nedover dem var den hellige ånd og kom over Jesus først. Himmelen var åpen. Så når disse apostlene, disse 11, og etter hvert da, så ble de jo 12, og alle de andre som var der som satt og ba og tilba, så var himmelen åpen hele veien. Men det nytter ikke å presse Gud. Han kommer i tidens fylde. Til rett tid, alltid. Han kommer, når han har sagt at han skal komme, så kommer han. Er det noen som er presis, så er det han. Han ga klar beskjed om at du skulle vente, du skulle være utholdende i bønn, og så, når tida var der, så skjer jo dette her helt vanvittig. Det er ikke nok med at bare hele rommet blir fylt, og de blir fylt, og tunger og alt dette her, det er jo bare helt vilt. Jeg klarer ikke å nesten å se det for meg. Men det som var, det var jo en sånn lyd, en sånn bråk, at de hørte det rundt i hele Jerusalem. Så de kommer løpende til og lurer på, hva skjer? For denne lyden, den vakte oppmerksomhet. Og det er sånn, ja, jeg vil gjerne bli døpt i den hellige ånd. Men jeg vil helst at det skal skje
under dyna i mørket, når jeg har bestemt så at det passer meg sånn ypperlig, og døra låst, og ingen ser meg. Gud gjør alt på display, for han stor. La han få lov å vise sin storhet. Han gjorde ikke det på sånn hemmelig liten krok borte mellom hyttigheita. Han gjorde det midt i Jerusalem, når det var mest mulig folk der, når det var mest mulig tilskuere, når det var mest mulig. Så lagde han så mye bråk at alle var nødt til å få med seg hva som skjedde. Da ble de alle fylt med den hellige ånd. Og så begynte de å gå ut på gatene. Og så begynte de å forkynne om Guds mektige gjerninger på de andres språk. De forkynte ikke, vi satt på øvelsen, og det var så herlig, det ble så godt for meg. Og jeg kunne kjenne, og jeg kunne føle. Det var ikke det de snakket om. Når de ble fylt av den hellige ånd, så snakket de om Gud. Ja. Om hans veldige gjerninger. Ja. Peter står frem og siterer altså den der bryggeskjeveren. Han kommer, og så kan han plutselig hele boka. Ja. Han snakker om undergjerninger, om hav som deler seg, og alt vil han bare preker. Han som ikke kunne så veldig mye annet enn å bare banne. Når den hellige ånd får tak i deg, så skjer det forvandling. Det skjer forandring. Jeg forventer en forandring når ting skjer. Og jeg har sett det så mange ganger nå, for nå er vi jo veldig privilegierte, jeg må si. Det er nesten så jeg må klype meg i armen, fordi at vi har jo disse her rundene nå, så vi kaller jo ballagen selv, fordi at det startet i ballagen, men det er jo ikke ballagen, vi er jo ikke ballagen nå. Men det er jo det er liksom konseptet da. Det er det at vi har fått lov til å ta med det som vi har erfart når vi har vært i ballagen. Det har vi fått lov å ta med hit, og de har åpnet dørene og hjertet for oss, og lar oss få lov å gjøre det samme her. Og for det meste så er det sånn at vi bor sammen og lever sammen og er sammen fra fredag til søndag. For da får Gud virkelig tak i deg. Da tar han deg i nakkeskinnet som en kattunge. Nydelig. Men i hvert fall, vi har fått lov å se at mennesker har møtt Gud. Så mektig, så kraftig, og de har reist forvandlet derifra. Og så har vi sett mennesker som har møtt Gud så mektig og så vanvittig at de ligger 2 timer under og rapporterer om hjernekirurgi og jeg vet ikke hva de snakker om. Men i hvert fall, og etterpå så er det null forandring. Når Gud rører ved deg, så er det utrustning til tjeneste. Og det han putter inn i deg, det er det meningen du skal bruke. Ikke bare, god karamell, min. Du får det for å gi det. Du får det for å være til velsignelse i nabolaget ditt. Du får det for at livet ditt skal forandres og forvandles. Men det er din jobb. Å la kraften virke i livet ditt. Og jeg elsker å se mennesker ligge strødd. Jeg kan ikke noe for det, jeg beklager, men jeg synes det bare er så utrolig nydelig. Når mennesker gir seg over til Gud, jeg synes det er bare helt nydelig. Men hvis du ikke er forvandlet når du reiser deg, så er jeg ikke imponert. Jeg har sett flere av de menneskene som har vært nå flere runder, som har vært med i ballagen, som følger etter, som bare er på disse her tingene. De får liksom ikke nok av det som Jesus gjør. Og jeg har sett forandring. Jeg har sett stor forandring. De har kommet inn i kall og i tjeneste. De har blitt tryggere. De har blitt sterkere. Fordi de har valgt å sette av tid til å være sammen med Jesus og den hellige ånd. De har valgt å prioritere. De har valgt å ta, kanskje til og med noen har til og med tatt seg fri fra jobben. Mannen min, han har vært med oppover og tatt seg fri både fredag og mandag. Det har ikke vi råd til, for jeg er evangelist. Vi har ikke penger. Og har jeg, så gir jeg det bort. Han er forandret. Mange mennesker her vet jeg er forandret. Jeg har mange hjemme som har vært med oppover, prioritert, som har blitt forandret. Når du har et møte med den levende Gud, så forventer jeg at du skal forandres. Om det er store eller små skritt, det får du og Jesus bli enige om. Men når himmelen berører deg,
Og en ting jeg har lagt merke til er sånne ting, eller vi har lagt merke til, for vi er flere. Det er det at man observerer jo, man ser jo det at mange andre steder så går man full fart, og så bam, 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 og så slår man ned folk i den hellige ånd, og det er sikkert nydelig det. Og sånn. Nå sier jeg det kanskje på litt feil måte, men forstå meg rett. Og så spretter de opp igjen, og så er det liksom, du merker ikke at de har vært innom Jesus en gang. Det er sånn, er du helt sikker på? Du var nede om gulvet før du kom opp igjen. Det er sånn. Og så er det andre som velger å gi seg så totalt over til Jesus. At i det øyeblikket de enten faller, eller setter seg på kne selv, eller legger seg ned, eller setter seg ned, og lar Gud overta, så begynner en prosess. For da begynner Gud å jobbe. Og jo lengre han får lov å jobbe, jo mer resultater får du. Så derfor så er det sånn, sånn som når du kom hit i dag, så du jo det at det lå flere folk på gulvet her, og jeg slapp dem ikke. Jeg slipper deg ikke når du går ned. Vi lar ikke folk ligge alene når Gud begynner å røre ved dem. Da er vi der, og vi vokter, og vi ser til at de blir tatt vare på. Vi forstyrrer ikke det den hellige ånd gjør, men vi lar den hellige ånd få lov å gjøre det ferdig. Og jeg har sett flere som har ligget sånn under preka, og jeg har sett dem forandre. Totalt. Ja, men jeg må jo reise meg. Tenk hva folk sier. Så kjære tid, jeg må jo sitte ordentlig. Jeg må jo. Ja. Nei, du må ingenting. Du må absolutt ingenting. Det eneste du må er å gi deg over til Jesus. Hvis du vil ha kraft, når den hellige ånd kommer over deg, til å være vitne, så må du overgi deg totalt. Og det, du må ikke dette, altså jeg beklager, og hvis du trodde at du måtte det, så jeg beklager å skuffe deg. Det er ikke noe teknikk i det. Du trenger ikke det. Men du må overgi det. Totalt. Og det er en vei å gå, men du verden, det er verdt det. For lørdagskveldene mine har aldri vært de samme igjen. Rett og slett. Jeg skal gå inn for landing, jeg har snakket lenge. Når disse menneskene her trengte det. Disse her fantastiske menneskene som vi leser om gjennom hele, liksom, gjennom alle disse fire evangeliene, så leser vi om hvordan de vandrer med Jesus, de går med Jesus, de er ute, de driver ut demoner, de kaster ut sykdommer, de er der, og de ser, de lever tett på Jesus, de ser og tar på ham, de spiser med ham, de lever sammen med ham. Det burde jo være nok. Men når de ser, jeg har behov av å bli fylt med hellig ånd. De anerkjenner sitt behov, og da kommer han. Og bare husk på en ting da. De måtte vente. Og ventetiden var over. Når den hellige ånd kom da, så var det ikke noe snakk om at de måtte vente noe mer. Det var bare de som fikk beskjed om å vente. Ikke du og jeg. Vi har ikke fått beskjed om å vente på noe som helst. Ja. Det var kun de som fikk den beskjed om å vente på øvre salen. På at faderen skulle utøse det han hadde lovt. Og nå har han utøst det han har lovt. Og det står at han skal utøse det over alt kjød. Og da er vi i godt selskap, for vi er ganske kjødelige hele gjengen. Mye kjød og hellig utover. Fantastisk. Så selvfølgelig min agenda er jo at du skal bli fylt med det beste som finnes. Ikke at jeg skal levere en eller annen fin preken her til anslag, for det er jeg dårlig på. Jeg trodde jeg kunne det før, men jeg er dårlig på fullstendig. Jeg vil bare gi det beste av det beste av det beste av det beste. Og når hellig ånd kommer, det er akkurat det samme som Guds nærvær. Det er Jesus representert ved den hellige ånd. Fader, sønn og hellige ånd er en. Og når den hellige ånd er til stede, så er Jesus til stede midt iblant oss. Og det er alt mulig. Alt er mulig. Og bare som en sånn pitteliten teaser, så skal jeg fortelle deg bare kjapt en liten setning. Enten tar du tak i den, eller så lar du være.
Men Johannes, døperen Johannes, han så Helligånd. Det går an å se. Jeg kjenner en som har sett den. Og det er vakkert. Helligånd er ikke bare sånn. Det er en person. Guddommen. Er guddommen representert i rein, flytende kraft. Så hvis du vil ha det. Ja, men jeg fikk i går. Ja, hva så? Jeg fikk i stav. Hva så? Vi bare har mer. Og mer, og mer, og mer. Og så selvfølgelig, den hellige ånd, den gjør ikke bare sånn at han døper oss og alt det der, men han fyller oss selvfølgelig med ild. Hellige ånd og ild. Ja. Ja. Det er en helt annen preken. Men han fyller deg også med legedom. Den hellige ånd kommer med legedom. Han kommer med glede. Han kommer med fred. Han kommer med indre helbredelser. Han kommer med det du trenger her og nå. Og vi hørte jo det at i går så møtte han flere. Før i dag så har han møtt flere. Nå har han klart å møte deg. Så nå overlater jeg bare møtet til Helligånd, ja. Og så får du bare gå han i møte. På den måten som er naturlig for deg. Eller helst på utsida av komfortzona. Det er best det. Ut og gå på vannet. I Jesu navn. Far. Takk at du har gitt oss ditt ord. Du har gitt oss din sønn. Du har gitt oss Hellige Ånd. Du har gitt oss deg selv. Far, nå ber jeg om at vi skal være åpne. Hjelp oss å ta imot, fordi vi står under en åpen himmel. Hjelp oss at vi tar imot nå mens den himmelen fortsatt er åpen. At nådens tid fortsatt gjelder. At det er nåde nok å hjelpe oss til å anerkjenne og erkjenne at vi trenger deg. Vi trenger ditt nærvær. Vi trenger å være bærere av din kraft og av din ild. Vi trenger å kunne berøre hverandre og andres liv med din kraft. Så far, nå ber jeg om at du bare skal utruste oss. Du skal møte oss. At du skal bruke den enkelte. Jeg ber om at nådegavene skal blomstre. Jeg ber om at kunnskapsord skal florere her. Jeg ber om at visdommen skal bare flyte. Jeg ber her om at helbredelsesgaver skal forsterkes. Jeg ber her om at alle de andre gavene bare skal graves opp og tas i bruk. Jeg ber om tunger og tydning. Jeg ber om åndsdåp med det medfølgende tegn. Alt, absolutt full pakke vil jeg ha over ditt folk. Så Jesus bare overtar møtet. Og vis din herlighet.